100 år har Studentersamfunnet vært et naturlig samlingspunkt for byens studenter. Det er husets engasjerte gjengmedlemmer som holder julen i gang, og de legger ned utallige timer med ulønnet arbeid for å gi studentene Trondheims beste kulturopplevelser. Elisabeth Thorsen fra klubbstyret er en av de mange frivillige som jobber for å muliggjøre dette. Jeg ser ingen grunn til å ikke engasjere seg. Du får så mye igjen for deg. Du får mange flotte vennskap. Du får mye kjekke fester. Du får truffe veldig mange spennende eldre mennesker som har vært med nå i mange, mange år. Som du får treffe på jubileumer og sånne ting. Så jeg vet ikke hva. Jeg ser ingen grunn til å ikke bli med på samfunnet. Hvorfor ønsker du å bruke tiden din på arbeid som frivillig i stedet for et lønnet arbeid? Fordi jeg tenker nå er jeg student og jobber skal jeg resten av livet. Så nå kan jeg kose meg og bidra til studentersamfunnet. Jeg tenker at jeg kan ikke ha bodd i Trondheim i flere år uten å si at jeg har vært en del av samfunnet. Jeg synes at studentersamfunnet er Trondheim, og ja, jeg hadde egentlig skammet meg hvis jeg ikke tok del i det. Selv om samfunnets organisasjoner får utrettet mye, har de likevel visse utfordringer. Nicolas Elvemo har som en del av eksperter i team vært med på å utarbeide en rapport om studentfrivilligheten i Trondheim. I denne rapporten er det blant annet identifisert hva som legger begrensninger for engasjementets positive sider. To kjente, som er veldig utbredt blant studentorganisasjoner, det er det her med tid, at man ikke har tid til arbeidet sitt, kontinuitet, det at man ikke får, man gjør de samme feilene år etter år, og så er det det her med læring, om man egentlig sitter igjen med noe etter at man er ferdig. Men en typisk ting ved studentorganisasjoner som man ikke tenker over vanligvis, det er det her med at man i studentorganisasjoner aldri snakker om det å være student og om skolearbeidet. Sånn at man kanskje i større grad enn nødvendig går, så lar man organisasjonsarbeidet gå ut over skolearbeidet. Sånn som jeg ser det er at jeg har blitt mer strukturert i hverdagen. At jeg vet at på fredager så er jeg på jobb i hvert fall fra 5 til 4 kanskje på natta. Og det kan høres lenge ut, men det er bare så kjekt at du aner ikke at du har vært der kanskje 10 timer. Det merker du bare ikke. Så jeg må bare strukturere meg resten av uka, og når jeg ikke har hatt noe arbeid og sånn, så har det vært lett å bare tulle vekk. Facebook er vekk tiden, uansett. Om lag halvparten av Trondheims studenter jobber frivillig i en studentorganisasjon i løpet av studietida. En viktig årsak til at mange velger å ikke ta på seg verv, skjøter å være frykten for at det frivillige arbeidet skal gå ut over studiene. Er noen av dere medlem i en studentorganisasjon? Nei. Nei, det gjør jeg nok faktisk ikke. Det er fordi rett og slett føler jeg at jeg ikke har tid. At jeg må prioritere skole og lesing framfor det. Jeg er førsteåring og er litt usikker på hvor mye arbeid det blir med studiene. Så jeg ser litt an. Hvorfor velger du å engasjere deg frivillig? Jeg synes det er viktig å gjøre en innsats for miljøet uten å få noe igjen for det. Eller Du får ikke penger for det, men du får noe igjen for det sosialt sett, og jeg synes det er viktig å bidra til miljøet. Og frivilligheten står veldig sterkt i Trondheim, så jeg synes det er gøy å være med på det, for det er veldig mange ildsjeler i miljøet. Så. Er det da sånn at alle burde ha vært frivillig? Vi diskuterte i gruppa om det burde være sånn på NTNU som det er på Cambridge, at du må ha hatt et verv i løpet av studietiden for å få et vitnemål. Men jeg tror ikke at det er sånn at alle som studerer må ha hatt et verv. Folk er forskjellige, og folk har forskjellig arbeidskapasitet og forskjellige interesser. Og så lenge det er frivillig, så må det være frivillig på en måte.